fungerer og varm på bena. En vakker dag vil du kunne få de beste tilbudene ved kun å ta en telefonsamtale. Med Dell er en vakker dag i dag. Dell selger ikke sine produkter i butikkene, derfor koster denne Dell Dimension med Intel Pentium 4-prosessor kun 6490. Kjøp nå og få dobbelt så stor harddisk uten pristillegg. En vakker dag vil alt være like enkelt som Dell. Vi selger ikke butikkene, så ring eller gå online nå. Aquafresh Extreme Clean introduserer munnen din for en helt ny følelse av renhet. Den skummer seg frem, selv på de steder hvor det vanligvis er vanskelig å komme til, og hjelper deg å fjerne bakterier som gir dårlig ånde. Forbered deg med Extreme Clean og få en ny, frisk følelse av renhet. Ny Extreme Clean fra Aquafresh. Prepare yourself. Viasat presenterer TV 1000 Family-premieren. I must meet you. You're a wizard, Harry. Magien og eventyret begynner søndag 26. september. Bloody brilliant! I tillegg får du flere eksklusive premierer. For hele familien. Oh my god. TV 1000, nå 6 filmkanaler, noe for enhver smak. Kan du ikke se TV 1000, ring 815 22 066 eller besøk din lokale TV-butikk i dag. Hodepine er dessverre en alminnelig hverdagsplage. Den kommer ofte fra årsaker som stressnakke, anspente skuldre og stive ryggmuskler. Ibux hjelper raskt mot hodepine, fordi Ibux også virker mot smerter i muskler og ledd. Ibux virker raskt. Hvorfor unner hun seg en større porsjon i dag? Nye Arla Finello Light. En blanding av milde og smakfulle oster i praktisk åpne lukkepose. Enkel å fordele, suveren smelteevne og delikat smak. Nye Arla Finello Light. En blanding av utsøkte oster, pizza, mozzarella og light. Friske ideer fra Arla. Det er noe eget med en ny bil. Nå har Opel velutrustede Business Line-modeller i skatteklassen under 200 000. Hva med årets mest fleksible familiebil, Opel Meriva? Eller nye Opel Astra med 5 stjerner i Euro NCAP? Prøvekjør bilene hos din Opel-forhandler. Velkommen. Jeg er sliten. Jeg jobber lenge nå. Sånn er det stort sett hver kveld. Akkurat som i går, i forgårs og i forrige uke. Jeg var jo helt grønn. Manglet krydder i tilværelsen. Fantasert om trekanter hver eneste natt. Men med sjefsnummeret har det blitt andre boller. Dolly Dimples. Nyt smaken i restauranten, eller ring 04440. Ekta på Dolly. Det er meg det. Why do you hate him so much? What did he ever do to you? My lover's not stable. He's dangerous. He's violent. He's crazy. Drama fortsetter i The O.C. i kveld klokken 19 på TV3. Opplev den samme historien om en manns enestående liv. Oscar-vinner Cuba Gooding Jr. Oscar-vinner Robert De Niro, Man of Honor. Søndagsfilmen i kveld klokken 21.20 på TV3. I Florida handler det om penger, kropp og så klart plastisk kirurgi. I skjønnhetsklinikken Miami møter vi menneskene bak Floridas vakreste smil. Det er godt å være sted, som kan gjøre din mor bedre. Almost everybody in Miami has had plastic surgery, and if they haven't, it's because they can't afford it. Bigger is better. Skjønnhetsklinikken Miami, premiere onsdag klokken 20.30 på TV3. Programmet i samarbeid med NordicBet. Total spillopplevelse! Og ASKO hvitevarer.